Kjære landsmøte, høsten 2006 så klippte igjen snora på Lidarinne barnehage I Trondheim som markert at Trondheim hadde fått full barnehagedekning. Og etter det igjen som har tilstått at jeg har klippt ganske mange snore på mange nye barnehager. Fordi flere og flere ønsker heltid I stedet for deltidsplass. Barnetallene og barnekullene øker, og flere foreldre ønsker barnehageplass for sine barn. Rekordhøye 94% av ungene I Trondheim har fått barnehageplass. Men kampen om full barnehagedekning, ja, den må vi vinne hvert eneste år. I byer og I pressområder, der barnetallene øker kraftig. I Trondheim må vi bygge 4 nye barnehager hvert år, bare for å holde tritt med barnetalsøkninger. Det blir vanskeligere og vanskeligere å finne tomte, og ikke minst har det blitt vanskeligere å finansiere en reform som skulle fullfinansieres fra staten. Faktiske ekstra regninger som Trondheim betaler kom opp I omlag 50 millioner kroner, fordi tomtene koster mer, og bygg og drift I pressområder koster mer. Og det ikke bare Trondheim som opplever det, det gjør mange andre byer også. Det dokumenteres også gjennom en rapport fra Fyrst og Høverstad, som viser at det koster mer å bygge og drive I pressområder enn I utgangsstrøk. Og jeg må si at jeg finner det helt urimelig at unger I pressområder skal få et kvalitativt dårligere tilbud enn andre unger, fordi vi ikke har en finansieringsordning som tar høyde for det. Alle unger må få like muligheter. I Trondheim har vi bygd 3500 barnehageplasser I 69 kommunale og private barnehager siden 2004. Uten et godt samarbeid med de private barnehagene og et lokalt vedtak om likestilling I finansiering av de private og kommunale, ja, så tror ikke jeg vi har nådd målet. Men det koster mye for kommunen, ikke for staten. Landsmøtet for 4 år siden og I Soria Moria så slås det fast at vi skal ha likeverdig behandling av private og kommunale barnehager. Derfor så må statsbudsjettet I 2010 finansiere likebehandlinga, og Stortinget må lovfeste likeverdige lønns- og arbeidsvilkår. Da først vi I mål på barnehageløftet. Derfor så ber jeg om tilslutning til forslaget fra Sør-Trøndelag Arbeiderparti om likeverdig behandling av private og kommunale barnehager, og til å gi kommuner uavhengig om pressområdet eller ikke muligheten til å bygge og gi et godt tilbud til alle unger. Jens, det kommer flere unger som Thea som assisterte deg da du klippet snora på Lidarinne barnehage. Vi må nå målet hvert år, og flere barn vil inn I barnehagen. Gro og kvinneregjeringen starter jobben. Vi skal føre det videre. Vi skal nå I mål, kjære landsmøte.